Vi skriver lørdag 23. november 2024, og Rangsfjorden ligger her som et blankt, skimrende sølvfat som små vindkrysninger fra sør har hamret. Det var 8 minusgrader I lufta siste natt, så det har lagt seg et tynt skikt med isnerk enkelte steder. Det har allerede kommet snøve 5 cm snø, og lufttemperaturen ligger rundt nullpunktet. Sjøen krystallklar og innbydende nå senhøstes, selv om sjøtemperaturen ligger bare rundt 7 grader. På plussida selvsagt. En liten gjeng av de mest ihuga padlerne I Grenland havpadleklubb har tatt turen hit for å trene på å mestre kaldt vann I kayak vinterstid. Været strålende, og de bestemmer seg raskt for å padle ut til Skjæregg, ei lita forreven øy rett på utsida Langesund. De vil ha med seg en solskinnstur før de trener eskimo-ruller I det kalde vannet. Ankeret etter et forlis ligger der til skue og minne om grunnstøtingen natt til fredag 31. juli 2009. Da grunnstøttet det Panama registrerte bulkskipet Full City på Såstein utenfor Langesund. Skipet hadde slitt seg etter ankring på grunn av kraftig storm I Skagerrak. Det lå for anker på Såsteinflaket den natta, og ankeret ble revet I stykker I stormen. Begge ankerklørene brakk av under ulykken. Mannskapet ble gjort oppmerksom på at de var I drift fra personell ved Grenland Havn sin overvåkingsstasjon I Brevik. Skipet drev I nordlig retning I omtrent en halvtime, uten motorkraft før det gikk på grunn ved Såstein klokka 00.23 31. juli. Mannskapet kunne bare skrekkslagne være vitne til grunnstøtingen. Hele bukta I Krogshavn var den gang dekket av et tjukt lag med tungolje, som førte til massiv forurensing og fugledød. Et storstilt hjelpeapparat ble satt I gang for å rydde opp I 300 tonn oljesøl som strekte seg helt ned til Grimstad. Gunstig vindretning førte imidlertid til at mesteparten av oljen havnet inne I Krogshavn, hvor det var relativt lett å komme til å legge ut oljelenser og suge opp oljen I tankbiler på land. En del skuelystne mennesker hadde også fått med seg hva som hadde skjedd I løpet av natten. Det oste olje- og bensindamp over hele Langesund da jeg var nede I Krogshavn på morgenen og filmet fra oppryddingsarbeidet. Tilsammen regnet man at rundt 120 km av kystlinjen mellom Grimstad og Larviksfjorden ble tilgriset av olje og måtte vaskes for hånd. Oljen traff land 180 steder, og 250 personer måtte arbeide med opprydding fram til desember. Den første dagen ble 120 fugler avlivet av viltnemnda I Bamble. Frivillige hjalp I ettertid til med vasking og forpleining av oljetilsølt fugl. En av de fugleartene som ble hardest rammet var ærfugl. Det ble anslått at 90% av den oljeskadde fuglen var ærfugl. Det sjelden høststormene kommer så tidlig som I slutten av juli. I ettertid oppankring av skip på Såsteinflaket, som venter på å ankomme havner I Grenland, ikke lenger tillatt. Tilbake til kajakkpadlerne. Her har de allerede lagt en nying på grillen og fyret opp, slik at alt skal være klart til grilling etter en omgang med eskimo-ruller I kaldt vann. Alle kledd med tørrdrakt nå på denne tiden av året. Ullundertøy også foretrukket. Det isolerer selv om det blir fuktig. Noen har også iført seg en tuilik. Men først må alle innstillinger I kajaken sjekkes på land. Fotstøttene plassert I riktig avstand? Setet riktig innstilt og får en festet spruttrekke I kulla. En tuilik en vanntett inuit jakke som brukes når du padler kajak. Den forseglet I ansiktet, ved håndleddene og rundt cockpitarmen. Den erstatter det vanlige spruttrekket vi vanligvis bruker I cockpiten. På denne måten kan padleren kantre og komme oppreist igjen ved hjelp av en eskimo-rulle eller kajakrulle uten å bli våt og uten å få vann inn I kajaken. Der.
Thank you.